Litt legendarisk. Hører du bare... Ja, vi skal gjøre det. Jeg skal, hun er ferdig nå, så jeg skal ta hennes headset. Trykk tilbake på hennes. Nei, ja. Hører han meg, ja. Ja. Ja, jeg hører bra for Olivi. Ja, kom an. Der kom an, lille Jens. Det er et legendarisk streamøyeblikk. Så har vi testet hvor bra headsetet er. Så Viken har satt med seg på do. For å se om det holdt hele veien. Vi testet basically rage'en på headsetet og se om det holder. Mens, så dere hører mens det fløsjer ned, mens Viken er på do. Så vi klipper store øyeblikk, Miski. Så vi var alle live. Mens jeg var på do og tisset. Og så har de på min stream hørt at du tisset, Viken. Ja, faktisk. Åja, oh, ok, ja. Jeg har mistet tre seere, så tenker jeg, liksom, det var jo snill. Ja.